Første gradsligninga, ligningssystem. Dette her et linjært ligningssystem. Altså et ligningssystem av første grad, som består kun av første gradsligninga. Og her har vi tre ukjente, x, y og z, og vi har tre ligninger. Og da kan vi ha en entydig løsning, og det har vi i dette tilfellet. Og med en entydig løsning så mener vi da den x-en, y-en og z-en som er sånn at alle tre ligningene er oppfylt samtidig. Og generelt for førstegradsligninger så har vi tre muligheter. Vi har enten ingen løsninger, en løsning, eller uendelig antall løsninger. La oss se litt nærmere på det. Dette er to ukjente, x og y. Og la oss se på kun det tilfellet nå, der vi har to ukjente. Da har vi følgende tre muligheter, for eksempel. Her har vi en ligning, den ene linja, og her har vi en annen ligning, den andre linja. Så her har vi to ligninger, og da har vi altså like mange ligninger som ukjente, og det kalles et kvadratisk ligningssystem. Dette tilfellet her viser at der krysser disse to linjene hverandre seg på ett punkt, nemlig her. Og det er løsninga til dette ligningssystemet, x0 og y0. Så her har vi ei løsning. Her er det bare ei linje, altså ei ligning. Og da kalles det underbestemt fordi at vi har færre ligninger enn vi har ukjente. Så her kan vi si det at alle de punktene på linja er løsning, så her har vi faktisk uendelig antall løsninger. Her har vi tre linjer. Med andre ord, vi har tre ligninger. Men det er ingen av disse punktene som gjør at alle tre ligningene skjærer hverandre samtidig. For her er det bare to av ligningene som skjærer hverandre. Her er det to, og her er det to. Men det er ingen som skjærer hverandre samtidig, og de er nødt til å være opp. Alle ligningene må være oppfylt for at det skal være en løsning. Så her er det ingen løsning. Denne kalles overbestemt, for her har vi tre ligninger, men bare to ukjente. La oss se igjen på disse tre situasjonene en gang til. Her kan vi være i en situasjon der vi for eksempel kan være noe sånt. Altså at de ligningene våre er parallelle. Da vil de selvfølgelig aldri skjære hverandre, og det er her ingen løsning. Denne er som før, her er det bare en linje, så der er det uendelig mange løsninger. La oss se på denne situasjonen en gang til, på en litt alternativ måte. Dette kan være en situasjon du kommer i, at en ligning går sånn, en ligning går sånn, og for eksempel den tredje ligningen går sånn. I dette punktet så vil alle tre ligningene skjære hverandre, og da har vi en eksplisitt løsning, en entydig løsning, som er x0 og y0. Så her har vi én løsning. Dette er det som gjelder for et lineært ligningssystem. Altså, det vil alltid være sånn at vi har ingen, ei eller uendelige løsninger. Det er de alternativene vi har alltid for et lineært ligningssystem. Dette ble litt teoretisk, så la oss se på et konkret tilfelle. Dette er et lineært ligningssystem med to ukjente og to ligninger. Altså, det er et kvadratisk ligningssystem. Og her kan vi håpe på en løsning, så la oss se. Her skal vi bruke noe som heter innsettingsmetoden. Og den går ut på det at her har vi x og y, og vi løser ut i den ene ligningen, ligning 1, og dette er ligning 2, for eksempel y eksplisitt, og sett inn der. La oss se. X pluss y er lik 5. Så vil vi ha y alene og flytte x'en over og få y er lik
5 minus x. Så här har vi ett explicit uttryck för y, nämligen det är 5 minus x. Så tar vi 5 minus x och sätter in i den andra ligningen. För y är ju det samma som 5 minus x och det sätter vi in där. Och då får vi 3x plus 2 gånger y. Och y är alltså 5 minus x är lik 10. Så gånger vi in den toren där och får 3x plus 2 gånger 5 minus 2 gånger x är lik 10. Och då, det här då, blir ju 2 gånger 5 är 10. Och så sätter vi den över på andra sidan och får 3x minus 2x är lik 10 minus 10. Och 3x minus 2x är ju x. Och 10 minus 10 är 0. Så x är lik 0 är en lösning här. Men när vi känner xen så kan vi finna y här. Ja, det är ju y lik 5 minus 0 som är lik 5. Alltså, x lik 0 och y lik 5 är en entydig lösning till detta linjära ligningssystemet som har lika många ligningar som ukänte. Detta kallas insättningsmetoden.